Denne gangen skal dere få lov å være med oss på utstilling. Jeg pleier å stille ut alle hestene mine. Hingstene må vi jo stille ut, fordi de må stilles ut og få premiering for å få lov å gå i avl. Men jeg stiller også ut hopper og unghester og føll. Og det er litt for at de skal få en tallrekke karakterer hvis man skal selge dem. Nå er jeg litt dårlig på å selge dem, men noen selger jo. Sånn at de kan få sin premiering. Det er altså utstilling hvert år for Hingstad, og her hos oss i vår region så er det annet hvert år. Ellers må vi kjøre et stykke da. Og i år så skal jeg stille ut hele 13 hester. Hei, si! Heldigvis har jeg masse superhjelpere som får hjelpe til. Hvis ikke så får vi en sjans, så er jeg veldig takknemlig for det. Det får dere se litt av i vloggen. Og når hestene er på utstilling og får de her karakterene sine, så er det 5 karakterer som de får. Det første karakteren i tallrekka, det er rasetype og preg. Alle hestene har en avlsplan der det står hvordan en ideell nordlandshest skal se ut. Og da bedømmes de ut ifra den. Så første karakter, rasetype og preg. Andre karakter er på kroppsbygning og muskulatur. Der kan du jo endre ganske mye hvis det er en ung hest. Så er det håp at den ser ikke så bra ut og får en dårlig karakter når den er 2, så kan jo det endre seg masse til den er 3 og 4. Og så har du neste karakteren som er bein. Da dømmer de frembein, bakbein og de dømmer høver. Og så har du neste bevegelser. Da dømmer du bevegelsen til hesten. Du mønstrer den i skritt og i trav. Noen på hingstutstillingen for eksempel, så det er løsvisning. Følgene får lov å springe løs. Og så har du den siste som er helhetskarakteren. Og så får man en premie ut i denne tallrekka. Og de tallene avgjør hvor høy premiegrad du får. Det er ikke helt samme som du er ute i sporten, der man tror at man hører at man blir stilt i kvalitet, første kvalitet eller andre premie. Og, ja, det er litt sånn surret for de som ikke er vant med å få på utstilling. Men det aller jæveste premien, det er første premien. Det er rett. Og så kan en hest bli stilt i kvalitet i tillegg. Og det betyr at du har en sterk individ i den premiegraden som du har. Du kan få andre premie første kvalitet. Det betyr at en sterk andre premie er en bra hest, og en sterk andre premie. Du kan få tredje premie og første kvalitet. Du kan få sløyfe og første kvalitet, liksom for å si at det er litt sånn ekstra bra hest da. Så hvis du får en hest som er stilt i kvalitet, da er det bare å jubel, det er sykt bra. Får du en hest av første premie, da er det fest. Det er sinnssykt bra. Jeg har en første premiehest, den Frost. Den har jeg ikke avlet selv, Bjørkefrost. Og foreløpig så har jeg avlet masse andre premiehester som er stilt som nummer 1 i kvalitet. Så jeg må få et følg nå som jeg kan få første premie for som jeg selv har opprettet. Så tallene da, det er jo tall fra 1 til 10. Og du vil jo ikke ha noe, så alt under 5, det er ikke godkjent. Og 5 og opp er godkjent. Jeg er ikke sånn happy hvis jeg får en 5 eller en 6, det synes jeg ikke noe særlig. 7. Ok, det går greit. 7,5, og begynner 8, yay! 9, woo! Og 10, yay! Ok! Men det som er viktig da, når vi mønstrer at man ikke holder for nært hodet, men holder litt unna, at man er litt fri i handen, sånn at hesten kan springe fremover. Hvis man går og holder igjen hele tiden, så blir jo hodet til hesten låst. Så det må være plass for at hodet kan være fritt, og at den kan få lov å springe fremover. Og så har jeg med pisk som driver, og så har jeg gode sko. Så når vi skal gå frem, vend du alltid hesten bort ifra deg. Så alltid når du snur, så skal du vende hesten bort ifra deg. Sånn at de beina som er nærmest dommeren, de skal være lengst bak og lengst frem. Du ser det her er lengst frem, og så ser man den foten. Den skal være litt nærmere, og
så ser man alle fire føtter. Du står jo egentlig ganske bra da. Når dommeren skal se foranifra, så tar jeg ett steg til side. Så får den se, se hesten foranifra, og så tar jeg ett steg tilbake. Klokka er snart 7. I dag er det utstilling. Jeg skal stille ut 13 hester med god hjelp av mine gode hjelpere. Og så er jeg også i arrangementskomiteen, så da er det litt å tenke på. Men vi gleder oss til en dag med hesteutstilling. Da er Team Holand begynt å komme inn her. Her blir alle mann sitt i arbeid. Vi skal ned til hallen og hente noen som står på beite. Og så skal vi hente inn resten av hesten. Så det er en hest som kom inn som ikke skulle på utstilling, så den må ut igjen. Så fin! Yatzy på FIFA-boks. Juno på der-boks. Miro, bare hiv dem inn der. Juno og Miro her. Og Rafi der. Og så kan dere bare slippe de løs, ta de grima og sånn, fordi at de skal ikke før etter lunsj. Så reiser meg løs? Nei, hun skal før lunsj. Nå tror jeg har alle sammen her, så kan vi ta en liten sånn pep-talk. Hei Selina, du og Juni har vært i ilden allerede nå på morgenen. Hva er det dere har gjort? Vi har vært med på Bruksbøret, som vi har vist frem alle ganger. Så vi er både i skrift, trav og galopp. Så har vi også vist et hold og av og på stigning på hest. Så, ja. Hvordan synes du det gikk? Det gikk veldig fint. Altså, hun er jo veldig spent og vrinsen veldig mye på grunn av alle hestene er inne, og hun er alene ute på banen, men utenom det så synes jeg hun oppførte seg kjempefint. Hun har jo ikke vært med på noe sånt som dette her før, så jeg synes det var veldig bra. Ja, Rebecca, hva er det som skjer her i dag? Nå er det utstilling her på Holand. Vi er veldig glad for at vi fikk det til på grunn av korona, så det er veldig mange restriksjoner, men vi har ført alt til punkt og prikke. Og jeg har da meldt på 13 hester. Det er jo gale Mathias i seg selv. Så heldigvis så har jeg en gjeng rundt meg hestene, som også vil gjøre en dugnadsjobb for nordlandshesten. Så masse flotte folk som bidrar for å få vist de her nordlandshestene på utstilling. Så nå skal først hoppa og unghoppa vises. Og så har Roseline her hatt en rideprøve allerede, så nå må hun bare hive på seg sånn at hun er klar til å mønstre inne. Veldig bra rideprøve. Så det er bare fantastisk at alle orker å hjelpe til for å få vist frem denne rasen som er utrydningsfrua. Far lille Ulrik, og du har også... Hei, ja. Hva dere gjør? Leia hest. Hvorfor det? Vi står på utstilling. Ja. Det er Holand Slippi, klasse 4, følger til 6 år og eldre. Holand Slippi er født i 2013, var tredjepremiert i 2018. Oppdretter og eier Rebecca Krogstrøm. Og Slippi er etter Bjørkefrost og Elvenhøys Furia. Thank you.
Ja, Åsne, her er du med Holands korset. Hva er det du hjelper til med i dag? Børste korset og reise. Skal jeg børste Juno senere? Og hun reiser jo selvfølgelig da, mora til korset. Og det er jo Irene som hjelper til her. Hva gjør du i dag? Du, i dag pusser jeg og gjør klar hest. Og så leier de ned til Irene. Hvordan er det å være på utstilling? Det er veldig artig. Det er så mange fine hester. Hvem er den fineste? Korset og Juno. Nå er vi halvannen time ute i utstillingen, og du har stilt ut ikke mindre enn 7 hester. Hvordan føles det? Jeg er veldig glad. Jeg har så flinke jenter som bare kan levere de her hestene, sånn at jeg kan bare springe. Og så har jeg jo trenet litt jogging, men det er noe annet å springe med sånn stå i ro, og så skal du børn. Da er det sånn innbyttepuls uansett, liksom. Hvordan synes du det har gått? Noen synes jeg har fått vist veldig bra, og noen kunne ønske jeg har fått vist litt bedre. Var litt, de her unghestene var litt utålmodige allerede når det var deres tur, da var de liksom ferdige. Hvor det går? Bra! Er det gøy å være på utstilling? Ja. Er du sulten? Ja. Eller så blir du sliten? Hvor dere har gjort av babyen til å reise? Hos søv. Ja, hva? Og kvile. Har du hatt det på utstilling? Vi jobber i lege der. For å lå? Ja. God natt. Så alle fjordingene i rekkefølge kommer bare inn her nå. Går det bra med dere? Går bra. Litt sånn knockout. Litt lei. Dere nå? Er vi helt utslett. Ja. Rebecca pisker oss hele dagen. Ja. Ja. Ja, nei, jeg har jo fått en t-skjorte i dag og vunnet premier, så alt er bra. Ja. Jeg har ikke vunnet noen ting. Dere skal få en premie hos meg.